Jeg skal være kort. Jeg veldig glad for at denne resolusjonen har det fremme. Dette er en viktig sak i mange fylker, og ikke minst i Sogn og Fjordane, der over 60% av innbyggerne vil ha tilbake Sogn og Fjordane som eier fylke. Og det jeg synes var veldig bra med denne resolusjonen, det at han er generell, han er prinsipiell. Han sier det at alle fylker og de kommunene som er tvangssammenslått skal få muligheten til å gjenopprette seg selv. Og det synes jeg er en veldig bra formulering på linje 60, for da utelukker ikke noen, og en åpner opp for at alle fylker som faktisk vil det, der innbyggerne selv vil det, kan få gjennomført folkeavstemning, og at vi da kan få tilbake sånne Fjordane som eier fylke. Så jeg vil anbefale landsmøtet at vi går for det siste avsnittet sånn som det ligger. Takk.